Jørgen Kilder, du er seniorrådgiver i NCE Smart Energy Markets. Og før det så var du konsernsjef, konserndirektør i Statkraft og i den tyske energigiganten E.ON. I begge de selskapene så jobbet du blant annet med optimalisering og drift og internasjonal ekspansjon. Så sitter du i mange styrer, og jeg skal bare nevne Telenor og E-Smart Systems, og vi er selvfølgelig kjempeglade for å ha deg her i dag. Jeg hørte deg på energikonferansen til Norsk olje og gass og DN forleden og tenkte, han må vi ha på klimafrokosten. Takk for at du sa ja til det. De siste par årene så har du brukt en god del tid, eller veldig mye tid, på å arbeide med og sette deg inn i dette med transformasjon i energisektoren. Og det er derfor vi har invitert deg her i dag til denne klimafrokosten. Og så spør vi deg, hvilken endring, eller hvilke endringer står kraftbransjen overfor? Og hvordan bruke eksisterende ressurser på best mulig måte, minimere behov for investeringer fremover, og unngå dyre feilinvesteringer i kraftbransjen? Du skal sikkert snakke om mye mer enn det, og de neste 50 minuttene er dine. Vær så god, Jørgen Kildal. God morgen, og tusen takk for innbydelsen. Det er en stor fornøyelse å være her på en torsdagsmorgen og snakke om et tema som jeg egentlig er lidenskapelig opptatt av, og det er energi. Jeg hadde egentlig tenkt at vi skulle synge den sangen i sammen. Det er Neil Young med altså Always med Neil Young. Men nå virker det ikke lydfilen, så det er for å nynne den inni dere. Men jeg synes det er et par punkter som er verdt å ta med seg som en ansats på hva jeg skal snakke om. Grunnen til at jeg synes dette er relevant er at jeg har vært i denne kraftbransjen siden 1991. Det var liksom der jeg begynte med liberaliseringen. Jeg er markedsliberalist, for de som skulle være i tvil etter å ha hørt meg, så er jeg altså markedsliberalist. Men nå er det slik at dette synet har nyansert seg noe i forhold til regulering og politikkens rolle i den transformasjonen som jeg er ganske sikker på kommer. Og der er to ting. It's hard to teach a dinosaur a new trick. Vi er en bransje av dinosaurer. Vi utvikler oss veldig sakte, og vi bruker regulering og vår systemkritiske rolle som en begrunnelse for at ting må ta tid. Det andre er at hvis vi ikke evner å ta et skritt tilbake, så blir denne arven egentlig et lodd rundt foten. Og det er den siste setningen. Always can be a ball and chain. Og derfor så tok jeg et skritt ut av en operativ rolle for to år siden. Og grunnen til det var at de siste 5 årene så hadde jeg en fornemmelse av at det en ting var at vi var gjennom en veldig kraftig transformasjon, det skal jeg snakke om. Men det var et eller annet på teknologisiden som jeg hadde en følelse av at alle snakket om. Det var veldig mye PowerPoint, mye konsulenter og så videre. Men hva er dette? Hva er substansen i det? Så da tok jeg et skritt ut av en operativ rolle og har brukt mye tid i Halden. Jeg skal komme kort inn tilbake til hvorfor jeg har brukt tid i Halden. Men kortversjonen er at der fant jeg det mest progressive og ledende miljøet innen bruk av kunstig intelligens på energisystemer. Og når jeg har valgt denne titelen, så er det, og egentlig så er det et skilt som jeg har tatt litt ut av sin kontekst, men liker det godt, for å bli stående foran det skiltet og vente er en dårlig løsning. Du er nødt til å ta et valg. Og for meg så er det valget veldig enkelt. Altså det er et bilde fra Toyota som sier at det er alltid to veier, og det er det alltid. Men her så kan du enten velge å stå foran skiltet, altså som en hare i lyset, eller du kan gå på et utviklingsløp som har en del ukjente faktorer ved seg. Og hvis vi tenker at det er til venstre, så vil jeg si at hvis du går til høyre, så går du ut av næringen. Å stå foran der vil uvegerlig lede deg til høyre. Dette er hvor jeg vokste opp. Det er Ålvik i Hardanger. Sånn så det ut. Og jeg har to poeng som er egentlig hvor det ene er gjennomgående. I 1974 så hadde vi en miljøvernminister som flydde inn over Hardanger og sa at røyken skal vekk. Ålvik, Tyssedal, Odda. Industrien ropte, dette er slutten. Vi kan ikke ta vekk røyken. Og folk var emosjonelt, og det er ganske interessant,
berørt av påstanden, eller dette pålegget fra Brundtland om å ta vekk røyken, for at dette var forbundet med arbeidsplasser og velstand. Så lenge det røyk, så var det bra. Det er jo en pussig greie. Men røyken, det er en eksternalitet. Men mitt poeng i forhold til den eksternaliteten, det er at det er en ressurs. Så da installerte de ikke bare et renseanlegg, men også et varmegjenvinningsanlegg, som hentet ut egentlig veldig bra på det tidspunktet, mer enn 10% av det tapet du hadde. Det er ca. en halv TWh som gikk opp i lufta, og de greide å hente inn 50 GWh. Senere så oppgraderte de dette til 80 GWh. Røyken ble vekket, det ble pellets og en tilsats. Jeg tror ikke de fikk så mye penger for det, men det kunne brukes der blant annet i sement. Og på den tiden var det mest husmødrene som hang opp klærne. De slapp å se på vindretningen før de hang opp klærne. Og selvfølgelig mosen kom tilbake. Sånn ser Ålvik ut i dag. Selvfølgelig objektivt sett den vakreste delen av Norge, Hardanger. Men det skal jeg la ligge. Men la oss gjøre noen observasjoner på dette bildet. Altså, dette er fabrikkanlegget som ble etablert i 1905. Engelsk kapital, utenlandsk kapital. Vi hadde ingen kapital på det tidspunktet. Og hvorfor ble det lagt der? Det er to grunner til det. Det ene er det dere ser til venstre, som er kraftverket. Kraftgata er tatt ned. Den kommer ned fra Bjølsegrø, 1000 meter opp. Og der er det et sinnrikt system av magasiner. Kraft. Det andre forholdet, det er jo at det er havn. Men det er jo egentlig ganske kronglete å legge en fabrikk inne i fjorden. Men det måtte du altså gjøre, og da er det punkt 1. Det at du hadde ikke teknologi til å transportere kraft langt. Så du måtte ha det nærme forbrukspunktet. Det gjelder alle disse gamle industristedene. Så, punkt nummer 1, og dette er gjennomgående, så er det veldig viktig at vi blir litt grann ved det. Her er det altså på et punkt, du har kraftproduksjon, og du har et stort forbrukspunkt. Så vet vi at dette utvider seg. Etter hvert så fikk resten av omlandet kraft. Det ble laget et distribusjonsnett, det ble et lokalt nett, så ble det et regionalt nett. Og akkurat Hordaland er litt spesielt, for jeg tror det var først i 68 at det ble knyttet til det nasjonale nettet. Og derfor så måtte vi jo ha en kabel, som Monstra-kabelen, som går der oppe, for å knytte dette bedre sammen. Og så fikk vi et skandinavisk marked, og så fikk vi et internasjonalt marked. Poenget er, hva er disse strukturene, og vi ser de fortsatt. Vi har ulike organisasjoner på ulike nettnivåer. Og hvorfor har vi det? Jo, det er teknologisk betinget. Sant? Det er en evolusjon som har gått parallelt med teknologien. Og det er et spørsmål vi må stille oss nå, og det er et av de fundamentale spørsmålene, for nøkkelen til det vi nå skal snakke om, tror jeg, ligger i nettet. Det at vi tenker på nettstrukturene som vi gjorde omtrent for 100 år siden. Og jeg mener at det kan være tid for å tenke det en gang til. Jeg bor i verdens største energilaboratorium i Tyskland. Og derfor så vil det gjennomgående se at jeg har eksempler fra Tyskland. De startet på en energivende, så det ble en energivende, men de begynte med sol, de begynte med vind, uten en plan. Det høres veldig rart ut i Tyskland, men det er altså da tilfellet. Og det gjør at det er veldig spennende å se nå hvordan de tenker rundt dette. Min karriere, jeg kan deles i tre. Gründerfase i 90-tallet. Da var det utvikling av nye konsepter. Så var det en vekst- og transformasjonsfase, hvor det var en boom innenfor råvaremarkedene, og hvor jeg hadde gleden av å jobbe i Statkraft. Hvor vi ekspanderte, og det ble en internasjonalisering. Og så kom det sånn rundt 10, begynte altså turnaround-krisen i bransjen. Og hvis vi da ser på disse tingene, så er det klima, altså klima ble satt på dagsordenen av politikerne. De ønsket å se en endring av energisystemet. Det ble innført blant annet et kvotesystem, som etablerte energiaktører egentlig synes var helt genialt. Jeg fikk jo da verdipapir i form av CO2-sertifikat som jeg kunne selge. I stedet for å bruke det provenyet til å reinvestere og få til en endring, så ble det i stor grad brukt til
andre strategiske operasjoner som ekspansjon. Kommer tilbake igjen til det, men det leverte altså ikke industrien på det ønsket. Og når jeg snakker industri, så har det sånt vi i alle sammenhenger så deler vi altså olje- og gasssektoren som om det noe som lever på siden av det andre kraftsystemet. Bare sånn at det tydelig, det en misforståelse. Dette samme markedet, det samme systemet, og vi tror det, må dive tilbake igjen på Neil Young. Vi må prøve oss å tenke at dette hvis vi bringer tingene sammen, og det kaller det på tysk sektorkoppling, så blir det mye bedre. Så hvis vi tar inn transport, varme, vann, kraftproduksjon, forbruk av fleksibilitet og ser på dette holistisk i forhold til nettinvestering og den type ting, så begynner vi å snakke om noen ting som har noe ved seg. Så er det sånn at vi har snakket om revolusjon i vår bransje, det skal jeg komme tilbake igjen til, det ingen revolusjon. Sol og vind konvensjonelle teknologier som har utviklet seg veldig raskt. Batteri har vi jo hatt veldig lenge, det en konvensjonell teknologi, men den utvikler seg veldig raskt. Og det en misforståelse etter mitt skjønn at det vi har sett så langt har noen ting med det som kommer å gjøre. Ok, punkt nummer to. Markedsregulering og design et sentralt punkt for meg. Og det fordi at, og det nå det viktig å presisere at jeg en markedsliberalist. Men i dag så regulering den største hindringen for å ta i bruk nye verktøy. Og det da en veldig god beskyttelse for industrien per nå. Og det skal jeg dvele litt ved senere. Så kommer jeg til det som da annonsert som hovedtema. Og jeg kommer ikke til å, jeg økonom. Altså jeg kommer ikke til å prøve å forklare noen her om hva som deep neural programming og alle disse tingene. Men det jeg har brukt et år på, det er å prøve å forstå prinsipielt hvordan disse systemene virker, og hva kan jeg bruke det til. Altså jeg økonom. Så jeg ser jo på dette som et verktøy, og hvordan tror jeg at det vil transformere vår industri og mange andre industrier. Vi ser det innenfor finans, innenfor media, vi ser det innenfor delingsøkonomien, og så videre. Så mitt fokus er altså ikke på teknologien as such, men hva den kan hjelpe oss med. Og så kommer redesignsbiten, som et stort tema. Og det da tre deler, og jeg har fått 50 minutter, og jeg veldig glad for, for det at det gir i hvert fall fra mitt ståsted muligheten til å presentere, etter mitt skjønn, en logisk konsistent tankerekke. Så jeg glad for enhver utfordring i forhold til det. Og det tre deler. Og det denne disrupsjon, og disrupsjon et interessant ord, for det kan ikke oversettes til norsk. Og det høres mye mer ufarlig ut på norsk. Altså disruption, disruptivt. Brukes på tysk også. Det var jo forretningsord nummer 1 i 2015. Så hva betyr disruption? Hvordan skal det oversette disruption til norsk? Eller til tysk? Er noen som vil ha et forslag? Ok, da skal jeg prøve meg. Tysk vil jeg ha sagt zerstörerisch. Det ødeleggende. Disruptivt hører mye bedre ut. For det ikke så voldsomt. Så bare begrepet i seg selv som vi slenger rundt oss, må vi da tenke igjen, og hvis det tilfelle, så det ganske kraftig lut som skal til. Og jeg skal bare rase gjennom noen utviklingstrekk, og det mange slider, jeg kommer ikke til å kommentere alle de, men det var for å understreke et poeng. Og så kommer da teknologibiten, hvor jeg mener at teknologien jeg tar hovedpunktene, så kommer jeg til å repetere de. Teknologien nøkkelen til den døra som vi vil gå inn for å kunne lage et bærekraftig energisystem. Regulering og politikk må i midlertid åpne den døra. Og det siste, og det legger vi ofte veldig liten vekt på, den kulturelle faktoren. Vår bransje har ikke kultur for endring. Vi er inkrementalister, vi ønsker en sakte og veldig forutsigbarhet i utviklingstrekket. Det tror jeg blir veldig vanskelig hvis vi skal gjøre det vi setter oss for. Dette kommer jeg i hvert fall ikke bruke tid på. Men av de siste 16-17 årene vi har hatt, så lenge de 136 årene vi har målt temperaturer, så altså de 16 siste siden 2000-tallet. Og 2016 var det varmeste året vi har observert, og jeg tror 17 kommer til å slå den rekorden, 0,9 grader i snitt.
Og dette da forbruket som vi har fordelt på typer energibærere. Og det gir jo liten mening å se bare på en liten del av dette. Vi må se på totaliteten. Og det er veldig enkelt. Det er fra skitten til ren energi som gjelder. Og da, dermed så er jeg ferdig med klimadiskusjonen, og den tror jeg ikke vi trenger å bruke mye tid på, i hvert fall ikke dette fora. Det er kanskje noen enstaka svaler fortsatt som mener at dette ikke er et problem. Men selv om det ikke er et problem, så er det dumt å sløse, og det er dumt å forurense. Og hvis Stern har rett at det er bare 2% av GDP som skal til for å forsikre oss for fremtidige generasjoner, så er det en no-brainer. Dette er et statistikk som viser at tilfellene av voldsomt vær, skadeutbetaling og så videre, det øker, og det trenger vi heller ikke bruke tid på. Så, vi kom jo fra en veldig deilig tid. Det var jo når råvareprisene var høye. Det var fantastisk, 2003-2008. Altså, du trengte jo ikke ha veldig mye talent for å tjene penger. Alle tjente penger. Og spesielt hvis du har lave marginalkostnader, da er det kjempefint. Og det har vi jo i Skandinavia. Altså, det er jo nydelig. Du kan jo bare med en EBITDA-margin og en nettomargin som er fantastisk. Dessverre så tok jo dette slutt, og råvareprisene gikk i bunnen. Vi hadde levd i peak oil. Interessant å gå tilbake igjen på hva som var sagt om peak oil på slutten av 90-tallet. At det var umulig å se for seg et scenario med 100 dollar oljefat, pris på olje altså, og vekst. Men det hadde vi altså i mange, mange år. Og peak oil ble ikke peak oil, det ble helt normalt. Det er 100 dollar fatet, det er strålende. Kull på 100, 120 dollar tonne, strålende. CO2-prisene på ETS-ene i midlertid, de hang etter. Så smalt det. Og dette er jo mer enn en detalj. Og dette er Tyskland, vi ser det samme bildet. Nå har det kommet litt tilbake, men av grunner som jeg ikke skal gå inn på. Dette var olje, og så har vi jo shale-gass-revolusjonen. Bare et lite poeng i forhold til det, og det skal jeg da et hovedpoeng som jeg kommer lenger til, det er altså, hvordan ble shale-gass-teknologien utviklet? Hvem utviklet den? Var det aktørene? Var det oljeselskapene? Det var ikke det. Det var et forskningsprogram som var finansiert av den amerikanske stat, så når det var modent nok, så ble det overtatt av aktørene. Kommer tilbake til det punktet. Og så har vi verdi. Dette er en side som jeg tok fra The Economist i 2013. Og siden gikk det jo fortsatt ned. Men det viser altså en enorm verdierosjon. Altså vi snakker her om hundretals milliarder euro. 500 milliarder euro i 2013, og så videre. Det er nedskrivning av aktiva i... Jeg tipper at vi må være oppe nå bare på de 20 største utilities på 150 milliarder euro. Fordelen igjen ved å være i Norge er at det er offentlig eid. Så vi ser ikke dette. Og vi har en lav marginalkostnad, som gjør at nesten uansett hva som skjer, så har vi en positiv kontantstrøm. Men tapet er der. Og det er ikke noen eiere som sitter bak og sier det, men hallo. Folkens, dette er jo ikke greit. Mens det er da her, det er et marked, det er noterte selskaper, og dette lever ikke investorene med, og investorene har store problemer å putte penger inn i energiinvesteringer, med mindre de får statlige garantier. Hva betyr det? Det betyr at markedet de facto er re-regulert. At prissignalet kommer gjennom statlige ordninger mer enn det kommer gjennom markedet. Trist å si for en markedsliberalist, men sånn er det. Og det gjør at samspillet mellom politikk og bransje må bli annerledes. Vi kan kreere en illusion om at markedet fungerer langsiktig, men det gjør det altså ikke. Det er en påstand. Og så er det utviklingen, og dette har jo virkelig vært enestående. Dette er levelized cost of energy for energibærere, eller for teknologier på onshore, offshore, for sol og batteri. Ja, dette er en liten revolusjon, men det er konvensjonell teknologi. Sant? Den er ikke drevet av den teknologirevolusjonen som vi skal tro kommer, i hvert fall noen av oss. Men dette er helt enestående, og det fortsetter. Og det kommer til å fortsette, for nå begynner de også å se på Vestas nede i Australia, begynner de å koble, ja, kanskje vi skal koble vindbiten til batteriet, til sol. Da får vi altså et annet aktiva enn hvis vi ser på dette som en teknologibærer.
Og du ser løsninger på husholdningssiden, hvor du har sol og batteri. Altså mine kollegaer i E.ON, eller gamle kollegaer, har nå etablert et cloud for lagring av overskudds solenergi. Snasen-konseptet, det høres veldig abstrakt ut, og det er det jo. Men altså, har du for mye strøm, så lagrer du det i clouden, og så trekker du på den, som et bankinnskudd. Interessant konsept. Men poenget er at dette er konvensjonelle teknologier, og det har blitt drevet av en fantastisk teknologiutvikling. Dette er jo da på solsiden. Hvor, altså, bare se den kurva der. For hver gang den akkumulerte kapasiteten har doblet seg, så har de greid å kjøre prisen ned med ca. 20%. Konsistent. Og dette er jo da forholdet mellom de ulike delene av installasjonene, og det som på slutten av dagen blir hovedkomponenten her, er jo installasjonskostnadene. Men der kommer det nye konsepter. Solar City sier at, ja, vi får bilder av huset ditt, vi tar det på Google, og så setter vi et par-tre timer, så installerer vi det, så er vi ferdig. På samme dag. Ferdig. Raskt. Har de mannskaper som kjører rundt i verkstedet sitt, slipper å ha oppmøtesteder og er mobile. Men det er en annen historie. Det var for øvrig fra India. 100 000 altså megawatt, hvor de hadde tenkt å installere det frem til 2020. Og Kina er nå større på fornybar for øvrig enn den totale kapasiteten i Europa. Tyske skattebetalere, deriblant meg, har vært med å finansiere dette og gjort det mulig at den utviklingen har skjedd. Den hadde nok ikke skjedd uten de sterke subsidiene som har vært. Og det som, ja, den der er egentlig litt viktig, men det skal gå fort. Dette er jo den markedslederen innenfor offshore vind. Tidligere, altså det Ørsted, tidligere Dong. Og det var ingen som trodde at de var ved sine fulle fem i Vattenfall når de bydde inn 49,9. euro per megatime i en auksjon i fjor, altså i 16. Og så ser vi altså i 17, da går inn store prosjekter, så vi trenger ikke subsidier. Vi tror at vi skal få til dette uten subsidier. Og det betyr at det er sånn i forhold til grid parity, så er disse teknologiene, i hvert fall i henhold til mange aktører, er allerede der. Men veksten er formidabel, og det har altså slått inn som en kjempe tsunami inn i prisbildet. Og det som er verdt å ta med seg, det er tilbake igjen til Neil Young, det er at på 2000-tallet så synes vi jo at vindmøller var en utrolig upraktisk måte å lage strøm på. Det var mye ræl, litt ikke kunne styre det, og den etablerte industrien tok ikke det på alvor. Sol, vi satt, hvor mange var gjennomsnittlig antall timer i Tyskland med sol? Vel, det talte vi da. Det gir jo ikke mening å installere sol i Bayern. Ja, det er kanskje 1200-1300 timer. Snittet i Tyskland er 1150, så vidt jeg husker. Men det gjorde de nå likevel, da. Og dette oppdaget vi først når kurvene endret seg. Lastkurvene og priskurvene endret seg. Det var 2006-2007. Da var det jo plutselig 20-30.000 megawatt sol. Men vi lo jo av og batteri, hvis noen hadde snakket om batteri for 15-16 år siden. Glem det. Altså, her snakker vi store tallgutter og jenter. Dette er bare helt ubrukelig. Vi må ha gass, vi må ha kull, vi må ha kjernekraft og så videre. Ja, nå er det blitt et tema da. Og dette er jo et interessant. Hvor tror vi at det blir bedre? Selvfølgelig i en transisjon som vi gjør nå, så må du bygge opp en overkapasitet. Dette er en stack som viser installert kapasitet i Tyskland. Den er på 203 000 megawatt nå. Den røde linja, og den er sånn cirka, så vidt jeg har brakt i erfaring, så er 85 000 megawatt den høyeste lasten som er målt i Tyskland. Okay? Og spisslasten din, eller topplasten, den begynner sånn rundt 60, så 65-70 begynner du å snakke om litt sånn topplast. Hva leser vi ut av det? At det mest sannsynlig er overskudd i de fleste timene i Tyskland på kraftsiden. Og det er en uvegerlig konsekvens av den endringen du tar. Det gjør at det pumper kraftverk, gasslager, altså den som vi økonomer sier, extrinsic value, er null. Altså du får ikke betalt for fleksibiliteten din. Og så kommer det en utfasning av kjernekraft, av kull og så videre, som gjør at dette bildet selvfølgelig vil endre seg.
Så her har jeg samlet en del bilder, og nå har dere allerede sett at jeg har kommentert noen av de. Det er oppe til høyre for øvrig den første oljeeksporten fra USA. Det var da nyttår, tror jeg, 2016. Det var da siste gang det skjedde, var i 75. Og hvem hadde for 15 år siden trodd at USA skulle bli selvforsynt, sågar en eksportør i 2025 av fossilt? Opp med en hånd. Ja, det var omtrent så mange som jeg trodde. Det var ingen. Men det har altså skjedd. Så det har en veldig stor påvirkning på markedet. Men et par ting som jeg ikke har nevnt, det er elektromobilitet, og det er desentral produksjon, og så er den lille tassen der oppe, som jeg måler. I 2013 så ble det foretatt en undersøkelse blant nettselskapene i Norge. Hva syns dere om å investere i smarte målere hos kundene? Er det noen som husker hva nettselskapene sa den gangen? Vel, 85% mente at det var helt unødvendig. 85%. Og da er jeg inne på et punkt som jeg da egentlig har flørtet med så langt. Det er at ingen av disse utviklingstrekkene er drevet fram av bransjen. Ingen. Det er eksogent. Sant? Så alt det som treffer oss nå, det tar vi bare imot. Og vi sitter ikke før og setter på det. Det er verdt å tenke gjennom når vi går inn i del 2, i det jeg nå skal snakke om når vi kommer fremover. Og da må vi huske på dette skiltet mitt. Går vi til høyre, går vi til venstre, eller står vi bare og ser på det, og så venter vi på at et eller annet skjer. Det kan den gjøre. Jeg ville ikke ha gjort det hvis det hadde vært mitt selskap. Og bare for å understreke hva dette har betydd for selskaper, og da skal jeg dette offentlig informasjon. Og dette er da, nå har jeg kommet litt tysk inn her, men det er egentlig ikke så viktig, det er en illustrasjon. Det viser at E.ON er representert på strategisiden. Så det er representert fire strategier på litt mer enn et decennium. Når jeg gikk på skolen, så var strategi noen ting som i hvert fall 10-20 år. Og dette endte opp med her, og jeg har vært med på de to av de. Vi tok en beslutning i 2014 at vi måtte splitte opp konsernet. Og det gjorde vi. Det er en lengre historie, men her er det mer som en illustrasjon. For det er noen som trodde at det er en strategi. Det er det altså ikke. Det å splitte, det å gjøre organisatoriske endringer, er ingen strategi. Det er en operasjonalisering av en strategi, eller i dette tilfellet to strategier. Og jeg kommer tilbake inn der på siste delen, og det er kulturbiten. Å holde litt styr på hva som er strategi og hva som er utførelse, tror jeg kan være formålstjenlig. Men det som er mer interessant er dette. Og det skal jeg komme tilbake litt senere, og det er den nederste delen, New Energy World. For å gjøre konsernet, eller den delen av konsernet, skikket til å delta i den transformasjonen. Og de tingene som ligger rundt her, det kjenner jeg igjen. Og igjen, så når vi ser på City som et eksempel, så er det klart at når du har fått på plass mye av de tingene som vi snakker om på teknologisiden, så er veien veldig kort til å lage noe overgripende innenfor byløsninger, innenfor større samfunnsløsninger. Så, kompleksitet. Ja, det er veldig vanskelig å holde på med, og det er det. Og derfor så er våre systemer i dag fullstendig uegnet for den kompleksiteten som er i ferd med å komme. Det er ingen systemer i dag som er etablerte aktører tilbyr, som er i stand til å håndtere dette. Det vet alle det som er i denne bransjen. Det er selvfølgelig en fest for konsulenter og IT-spesialister som må sitte og skru hver gang du skal gjøre en eller annen endring, så må du ha et sånt team inn. Sant? Og dette er så vanskelig. Selv om systemet åpenbart er for dårlig til å håndtere det du ønsker at det skal gjøre, det er kanskje litt bedre etter at det har vært det. Og så har du en bransje som har en interesse av at inntektene på de lisensene de har løper lengst mulig, så de får tid til å lage nye systemer som kan fase inn. Så det ligger altså en strukturell forsinkelse i dette. Jeg har jobbet med IT-systemer innenfor kraftbransjen, det er derfor jeg har denne årsveisen for øvrig, i 25 år. Og det er jo et mareritt, sant? Og gud bedre hvor mange år vi brukte på å sende ut en halvveis fornuftig regning. Altså de fleste får til det, men det har du altså problemet. Nå er jeg veldig sånn selvkritisk, men jeg synes det er grunn til å ta et skritt tilbake og se på de tingene vi ikke har fått til.
Vi har fått til mye, men dette har vi altså ikke fått til. Det er helt avgjørende for hvor meningsfullt det jeg sier, hva dere tror om dette. I Tyskland så innførte de da energi 4.0, industri 4.0, unnskyld. Og hvilket årstall var det? Vi gjorde det i Norge, tror jeg, i fjor. Så har vi Norge 4.0, tror jeg, eller noe sånt. Det var i fjor. Dette var i 2011. Tyskerne er levende opptatt av det, og jeg skal bare flippe gjennom noen relativt nylig avisutklipp som går på dette. Men hva er som er interessant, det er hva du tror om det. Og dette høres fryktelig vanskelig ut. Det er det. Men de løsningene de tilbyr er enklere enn det vi har i dag. Og det er systemer som trives og blir bedre og bedre jo mer komplekst det er. I motsetning til dagens systemer, som er en forenkling, en replikering, og prøver å gjøre verden tilpasset organisasjoner. Og det får de ikke til lenger når verden blir mer komplisert, og da er det en forutsetning for systemer som har den fleksibiliteten til å håndtere. Og dette er illustrert, dette er en figur som er tatt ut ifra da Industri 4.0. Og vi kan altså nå erstatte hardware med software, og det kommer jeg tilbake inn til, og det er en innovasjonsfaktor der som jeg mener bør legges inn i planleggingen. Dette kjenner jeg igjen fra den E.ON-biten, men altså dette er da en opplisting. Jeg har dessverre tre foiler som er veldig sånn tette med ord. Dette er en av de, men jeg kommer ikke til å gå gjennom hver av de. Mens dette ser vi altså på desentrale løsninger, distribuert energi, Internet of Things, og dette er buzzword, sant? Og det er en, du kan jo sitte og høre til øyet blir stort og vått om alt hva som skjer innenfor dette, og det blir snakket mye om dette. Og alle må jo selvfølgelig si noe om kunstig intelligens og IoT. Det er veldig fint, men jeg vil foreslå at den prøver å gjøre noe med det, og det er da den siste delen. Dette er dagens system. Det er top-down. Veldig enkelt. Det er så forutsigbart. Vi har forbrukspunkter, vi har produksjonspunkter. Det følger ned til forbrukeren. Og så har vi jo da fått de som både forbruker og produserer, som det av og til er kunden din, og av og til er konkurrenten din. Det er i seg selv interessant, og dette blir jo da går begge veier, bidirectional. Det er for dagens system en stor utfordring, men som vi da heldigvis, og det skal komme tilbake til, har verktøy for nå å håndtere. Og det ligger ingen intelligens i dagens system, av betydning i hvert fall. Og det gjør at vi prøver oss å få til dette veldig komplekse systemet, med det som var i og for seg et veldig mye enklere system. Altså en sånn energisystem. Så, hva er konsekvensen av dette? Og dette er jo da fra Handelsblatt, og jeg tror ikke jeg trenger å oversette dette. Altså strømnettet er under stort press. Og kostnaden for inngrep, markedsinngrep, altså TSO-ene sier at vi er ingen markedsaktør. Nei vel? Ok. Tennet brukte 1 milliard euro på markedsinngrep i 2017, Tyskland og Holland. Det er markedsinngrep. TSO-ene er, altså de sentralnettsoperatørene, er markedsaktører enten de vil eller ikke. Grønn strøm, dyr strøm. Og da er vi på et annet hovedpunkt. En transformasjon inn mot et fornybar bærekraftig system blir prohibitivt dyrt, med mindre vi bruker en helt annen tilnærming enn det vi har hatt før. Det fordrer altså at stakeholders som normalt sett sitter og sender brev til hverandre og i stedet for å jobbe tett sammen, de må begynne å jobbe tett sammen. Og jeg kommer tilbake til rollen til politikere og regulatorer senere. Og dette er jo strømmet, altså disse kurvene viser jo at det går opp, sant? At kundene må betale mer og mer. For nettutbygginger, for nettinngrep, for altså markedsinngrep og for subsidiene. Kom en veldig interessant rapport hvor det tyske industriforeningen hadde i samarbeid med BCG lagt altså en vei mot klimamålene i 2050. Det er mange interessante ting der. Altså, selvfølgelig så er det jo prøvd å gjøre noen anslag på hvor mange sånne varmepumper vi var. Ja, cirka 11 millioner.
hvor mye overledningsnett må vi ha på veiene, 4000 kilometer av de 13000 kilometer, og så videre. De har prøvd å brekke den ned. Og da sier jeg at det er 1,5 billioner, altså det er vel trillions da, på engelsk. Det er ganske mye penger. Må til for å nå 80% målet, eller 80% reduksjon i 2050. Og så blir det eksponensielt. For å nå 95% målet, så må det opp i 2,3 billioner. Det som er interessant er at denne foreningen sier at det første scenarioet, det får vi til. Det kan sågar ha null implikasjon, sånn som de analyserer det, i forhold til veksten i bruttonasjonalprodukt. Og det vil sannsynligvis ha ganske mange positive virkninger på næringslivet. Det er interessant at det kommer fra denne foreningen. Hvem hadde trodd det for en tid tilbake? Dette er vel egentlig fra Norsk Hydro, og som gjør mye. Bare for å bli, siden jeg har dette bildet, jeg har egentlig brukt det poenget senere, men dette er jo kjent med aluminium, kan du ikke røre. For hvis du tar og regulerer aluminium, så går strømmen der, og så størkner det, så må du hakke ut alt innenfor disse cellene. Der ser jeg Trimet, som er, altså, Trimet er en aluminiumsprodusent i Tyskland, så samme Hydro bruker ca. 2% av strømmen i Tyskland. Han har laget en prototype hvor de kan kjøre opp lasta på de der med 25% opp og ned i løpet av sekunder. Så bare sånn i forhold til hva som skjer på teknologisiden, hva som drives fram, for de ser jo da at vi har negative priser i perioder. Fantastisk! Jeg får betalt for å ta last. Og så er det plutselig for det volatilitet på enkelttimer, og hvis du evner da å utnytte det, så ser du at dette gir jo mening. Så det som må inn her, er det hodet. Og det hodet, det er altså teknologibiten. Og tenk dere da, og det gjør vi, og disse løsningene i dag. Og det har alltid vært flåset med at jo, men skal vi system begynne å styre kjøleskapet mitt, liksom? Skal jeg komme opp til lunka melk for at jeg skrudde av strømmen for det trengte? Nei, det er ikke sånn det er tenkt. Det er tenkt å ta ut de fleksibilitetselementene som gjør at din livskvalitet ikke blir endret. Men det krevende er hvorfor skal du nå tilby dette til markedet? Og det kommer jeg tilbake inn til på reguleringssiden. For i dagens system så er ikke det opplagt. Men tenk dere at du kan se hundretusener, egentlig millioner kunder, kan du lage en lastprognose individuelt. For det at systemet lærer forbruksvanene dine, det ser at du har en bil. Det gjør at noe så enkelt som segmentering av kunder finner forbruksfleksibilitetspunktene, det har du da mulighet til å gjøre. I dag så har du ikke peiling. Du bruker disse sjablongene, og så ser du at historien gjentar seg. Det gjør den altså ikke, og folk har individuelle adferdsmønstre. Og bare selv den innsikten som det gir deg, det gir deg altså en mulighet til å utvikle nye forretningskonsepter. Til glede for nettet, til glede for kunden, og selvfølgelig for storsamfunnet. Dette er et konsept som er interessant, som ThyssenKrupp har jobbet med. De tok Amrum Bank, som er en offshore-sats, at hvor mye batterikapasitet trenger vi for å styre konsumet til en by som Dortmund, 700 000 innbyggere. 40 megawatt. Dette er altså en vindpark til 1 milliard euro. De tror, og det er det de sikter på, at dette skal de få til en prislapp på 50 millioner euro med tilleggssatser på teknologisiden. Gitt at du greier å styre dette på en mer optimal måte. 50 millioner euro på en milliard euros investering. Det høres ikke så helt galt ut forholdstallet. Så det som skjer nå, det er at vi knytter de sammen, disse tingene, og vi kan optimere det. Nå har jeg lagt inn Googles Nest, og det er jo interessant. Google har hva de med energi å gjøre. Og det er jo det som selvfølgelig skjer, det er at det er en industri-bransjemigrasjon. Det er ikke bare en verdikjedefragmentering, men det er også en bransjemigrasjon. Ned til venstre, det er den organisatoriske biten, og det skal jeg komme tilbake igjen til, og det er jo hvordan organisasjonene, i hvert fall vi må tenke rundt, hvordan skal vi gjøre oss i stand til å bruke denne fleksibiliteten. Halden, hvorfor har jeg nå havnet i Halden?
Og det må være en av de best bevarte hemmelighetene, for jeg visste i hvert fall ikke at det var investert så mye innenfor dette området i Norge i det hele tatt. Men der er det altså gjennom 26 prosjekter så langt samlet inn 135 millioner euro. Så da ble jeg jo hengende i Halden da, og se på dette, og er da tilknyttet NC Smart Market. Og det som er, og dette er helt i spissen. Altså, jeg vet jo ikke alt som finnes i verden, selvfølgelig, men jeg har vært høyt og lavt for å finne noen som har operative løsninger som vi kan ta i bruk i dag. Og det er forskning og utvikling som har hatt et klart formål for å løse et problem. De har kjørt 10 000 smartmålere i Hvaler i mange år. De kan styre eller ta ut forbruksfleksibilitet. De jobber med microgrids, med elektromobilitet, med bygningsstyring, og knytter dette sammen. Det er jo selvfølgelig områder hvor det er utviklingsløp. Det er intelligente droner som bruker til inspeksjon av linjer, som har i forhold til AI, altså, de systemene her har altså en dybde som er mye større enn det Microsoft har på sin løsning. Ikke mye større, de har, hvis du tenker på nivåene i kunstig intelligens, skal jeg prøve pittelitt på sånn lekmanns beskrivelse på dette. Mens dagens kraftigste maskiner, de greier tre nivåer med kunstig intelligens. Altså levels, som de kaller det. Da begynner det å herske. Når disse dronene flyr rundt og ser på linjeinspeksjonene, så bruker de 162. Det går sånn. Enorme mengder data som fôres inn. Tenk deg med de dataene. Jo, da får jeg feilmeldinger. Ja, kan jeg koble det til lagrene mine? Hvor har jeg disse komponentene? Hvor har jeg, kan jeg koble til HR-systemet? Hvor har jeg arbeidsstyrken min? Jeg kan koble til innkjøpssystemet. Ja, det mangler denne komponenten. Da genererer jeg en ordre. Og dette legger seg da på toppen, det suger ut informasjonen og kobler den på en altså en helt annen måte enn det vi har sett før. Og det store prosjekter som de har fått, og det er jo veldig mye EU-midler som har gått inn her. Overraskende mye EU-midler. Og da er jeg inne på, og prøver igjen som en legmann å beskrive hva som skjer der borte, det er der vi er i dag, det er strukturerte data, det vi kan håndtere. Her borte, så er det strukturerte data, semistrukturerte data, ustrukturerte data, som vi bruker da altså ny teknologi på å skape mening ut av og beslutningsunderlag. Og det er altså en bro som bygges, det betyr at vi trenger ikke å kaste ut alt det vi har. Vi kan holde stabiliteten vi har i et backup-system, men vi bygger noen ting på toppen. Og det tror jeg er en veldig viktig sånn misforståelse, eller en viktig poeng i hvert fall, og hvertfall for meg som har jobbet med IT-systemer, det at det var liksom, nå jobber vi med et prosjekt, og så kutter vi en dag, og så kjører vi inn nye. Og det er jo som IT-systemer, det at når du har gjort 90% av jobben, og du brukte opp hele budsjettet selvfølgelig, så koster de 10%-ene like mye, siste prosentene like mye som de første 90, og det tar mye lengre tid. Dette er altså en litt mer fleksibel tilnærming. Gir dette mening? Ok, da går jeg videre. Og dette er da eksempler på løsninger som eksisterer. Og jeg har vært inne på last. Og det at vi kan gjøre det individuelt, et utrolig stort fremskritt. Segmentering i seg selv, som sagt, du kan ikke segmentere basert på månedsverdier. Det går ikke da. Ja, du kan få vite hvor mye du bruker, men ikke hvordan du bruker det. Og det gjør at du kan styre nettet mye bedre. Riskdelen, det er at du har sensorer der ute, at du vet hva som skjer, altså på frekvensstyring, frekvensnivåer, at du har tiltak som du kan sette på nivå under transformatoren, som du kan optimere enten i forhold til fysiske beskrankninger, eller pris. Det gir altså muligheten til at systemet autonomt griper inn. Så det er ingen telefon som går til en driftssentral og sier at nå har vi transformator X ferdig med å bli overbelastet. Det trenger du ikke. Det gjør systemet selv. Det har tilgang på fleksibilitet. Ja. Da må jeg over på et tema. Den er hentet ut fra kraftendring. Jeg synes den er så fin, for at jeg skulle ønske det var slik. Men det er blitt litt verre. Og nå kommer det en fryktelig feil.
Det må jeg bare advare mot. Og det er litt, men det, og jeg skal bare ta et par av de. Men vi har jo noen trosetninger i vår bransje, og dette tror vi på. Og jeg måtte jo da selvfølgelig lage tid. Og da er spørsmålet mitt, og jeg sier at alle disse er feil, men jeg synes det er legitimt å stille spørsmål ved det. Energi som et knapphetsgode, har vi hørt det. Fleksibilitet har en verdi. Europa og Norge er komplementære. Sant? Ja, Europa har all for trege sånn der, kraftproduksjon. De har altså lang energi, short kapasitet. Det er motsatt i Norden. Nei, ikke det. Nå er vi lang kapasitet samtidig, og vi er delvis short, altså det er et helt annet mønster. Hvem som eier kundene er jo et stort tema, selvfølgelig. Det er jo kundene som eier seg selv, etter mitt skjønn, men kjernekompetanse og så videre. Det som jeg vil trekke inn er de to der. Måten vi tenker regulering på. Regulering skal tilpasses markedet. Og det da er det viktig å minne om at jeg er markedsliberalist, men det funker og kommer ikke til å funke. Regulering må drive markedet. Og hvorfor skal jeg ta helt på tampen? Og de store forandringene, de skjer gradvis og tilpasses, og de gjør ikke det. Og det kommer inn aktører som ikke tenker slik i det hele tatt. Og derfor så vil jeg minne om dette. Er det noen som kjenner igjen det eksperimentet? Perceptual blindness, hvor gorillaen kommer inn, og du sitter og teller hvor mange ganger de kaster ballene. Og det dreier mer med trosetninger, da. Og det er derfor Neil Young er veldig viktig. Det er at vi sitter og følger med på ballen, og så kommer en gorilla inn. Og faktisk så er det, og det er teknologi gjerne, men det er en veldig snill gorilla, for vi kan bruke den til noe nyttig. Det er litt mer usikker på, er disse andre gorillaene som kommer inn, med veldig mye dypere lommer, en annen risikotoleranse, og i og for seg en annen kultur, og det er oljeselskapene. Og det ser vi, at de forløpig ser en fraksjon av balansen deres, men gud bedre hvor mye sobalanse de har. Og derfor så, og nå er jeg ferdig med å gå inn for landing, og det er disrupsjonselementet. Det kjenner jo Schumpeter, kreativ ødeleggelse, men han brukte aldri ordet disrupsjon. Han beskrev den transformasjonen, altså kreativ ødeleggelse, det er noe som skjer innenfra. Og nå er det altså disse eksogene faktorene jeg har snakket om, nå er det de endogene. Og der er vi inne på kultur og gjennomføringsevne. Og dette skal jeg gjøre veldig kjapt, men igjen, hvis jeg kan oppmuntre noen til å tenke litt gjennom hva vi lærte på Handelshøyskolen for noen av oss, om transaksjonskostnader, derfor så eksisterer organisasjonene, de blir satt under press. Dette må jeg bare si. Denne tankerekken, sekvensen som vi tenker rundt planlegging, ble etablert i, i 62 av en historiker Chandler, som hadde studert selskaper, vellykkede selskaper på 1920-tallet, og det inspirerte militær tenkning. Poenget er i hvert fall at her er systemene en residual. Disse systemene som vi i dag har, må flyttes fram. Du må organisere rundt systemene. Da fungerer hierarkiet veldig dårlig. Professor Hamel har pekt på dette. Og da fungerer ledelsesmønstrene våre og relativt dårlig. Det må ledes og kulturelt sett, altså ledes på en annen måte, og ledelse er jo kultur. Og de andre punktene har jeg egentlig da allerede berørt. Ja, enorme innsparingspotensial, det må jeg hoppe over. 140 milliarder i Norge i nettinvesteringer, det er et tall som er aggregert opp på gammel viten. Det er ingen innovasjonsfaktor inni der, og min påstand er at det tallet er 30-40 milliarder for høyt, det vil være stranded. Bruk teknologien, bygg inn innovasjonsfaktoren og ta det tallet ned. Og det ser vi allerede av den empirien vi har. OPEX, altså driftskostnader, går ned i størrelse om 20%. CAPEX kan du ta ned, altså investeringene med 30%. Ubalanse med kanskje så mye som 50%. I det hele tatt, det ligger et stort potensiale. Og disse punktene, det oppsummerer det jeg snakket om. Fra da, top down til bottom up. Regulering er nødt til å sette veien. Politikerne er nødt til å gjøre det, og det må skje, etter mitt skjønn, i en dialog. Vi har en felles utfordring, og vi må insentivere. Et enkelt eksempel, hvordan skal jeg få
i Norge, tilbake til de 140 milliardene, hvordan skal jeg få en sluttbruker til å stille kapasiteten sin på fleksibilitet til disposisjon når det ikke er prisforskjeller? Nei, det vil den ikke gjøre. Men hvis jeg kan spare 20 milliarder eller 10 milliarder i nettet, så må jeg sende det signalet fra samfunnet om at de 20 milliardene eller 10 milliardene vil gjerne spare, så da kanskje vi må tenke på hybridløsninger i forhold til tariffene. Energioptimist. Jeg tror at dette skal vi få til. Jeg tror at vi har verktøyene som skal til. Og jeg tror at det er rett og slett en ny morgen. Det høres litt sånn nyfrelst ut, jeg vet det. Men jeg har veldig tro på dette. For det gjør at jeg har også tro på at vi skal få til å lage et bærekraftig system. Gitt, og da slutter jeg av, der hvor Neil Young begynte. Hvor kanskje noe av problemet er. Takk for oppmerksomheten.